Biominalkoeffisienten på en Casio-kalkulator FX-CG20. Vi skal i denne korte videoen vise hvordan vi finner biominalkoeffisienten på en Casio-kalkulator. Og før vi går i gang med det, så kan vi se hvordan biominalkoeffisienten er definert, og det her er side 84 i kompendiet. Og når vi er i situasjon 3, så er antall ikke ordnede kombinasjoner uten tilbakelegging, altså antall kombinasjoner, det er gitt ved denne kombinasjonen av fakultet. Men denne kombinasjonen av fakultet er så vanlig at den har fått en egen notasjon og et eget navn. Så den kalles biominalkoeffisienten og skrives på denne måten. Og den er så vanlig at den har sågar fått et egen plass i kalkulatoren. Og mer eller mindre alle kalkulatorer har biominalkoeffisienten innebygd. Og nå skal vi vise hvordan vi finner den på en Casio, og vi skal ta utgangspunkt i et konkret eksempel som er øving 3. Og det dreier seg om kombinatorikk og fond. Og vi skal ikke gå gjennom detaljene her i denne korte videoen, for her skal vi bare se på biominalkoeffisienten. Men her er altså n lik 75 og s lik 10. N lik 75 og s lik 10. Og jeg avslører meg litt når jeg sier at dette her er situasjon 3, og det kan dere begrunne på en veldig god måte på øvinga. Så det overlater jeg til dere. Men gitt at vi vet det, og vi skal finne hvor mange kombinasjoner av fond det er totalt. Antall kombinasjoner totalt, det er da lik. Det er gitt ved biominalkoeffisienten, som er n, s på denne måten. Og etter at vi skrev opp den formelen, så kan vi sette inn tallet, som er 75,10. Og da kan vi gå på Casio-kalkulatoren, og da trykker vi på option. Det har en egen knapp, så heter opten, det er option. Så da trykker vi på option på kalkulatoren. Da kommer det opp disse valgene, og da skal vi trykke på høyre-knappen der, som i dette tilfellet er F6. Og vi får opp blant annet probability. Da trykker vi på probability F3. Der, NCR, det er den knappen. Slik at dette her på Casioen, biominalkoeffisienten, det skrives der NCR. Slik at i vårt tilfelle så er denne 75, og denne er 10. Så han bruker litt annen notasjon der, men det får vi bare leve med. Og da skriver den der, det blir da 75, så trykker vi på denne, og så 10, og tar execute eller answer. Da får vi et kjempestort tall, som vi kan skrive på formen 8,29 ganger 10 i 11. Så måten vi altså gjør det på, vi kan repetere det. Det er altså følgende. Når vi står på første siden på kalkvisten, så velger vi option, opten. Deretter så går vi til høyre, så probability, og da har vi NCR. 75, NCR 10, execute, der har vi tallet.